heter Ståle Liland, og jeg prosjektleder på D14 Minnemyren. Og det min syvende kontrakt som prosjektleder for Bybaneprosjekt. Bybaneutbygging er jo en prioritert kunde for NCC I Bergen. Og vi har jo veldig god erfaring med de som bygger her da. Så vi veldig fornøyd med at vi igjen har valgt oss som entreprenør. Og det gjør jo det at vi har kontrakter nå I Bergen på cirka en milliard, som gjør at vi kan satse både på funksjonærer, nyansettelse der, og vi kan ansette fagarbeidere. Bybanen fokuserer på miljø. De ønsker en grønnere utbygging. NCC sin tiltak det biodiesel og pilotforsøk med elektrifisert spuntrigg. Og prosjektet kommer også til å bli SIQUAL-sertifisert. Mitt navn Øystein Eide. Jeg prosjektleder for D16 Fyllingsdalen. I byggetrinn 4 for Bybanen så jobber vi 100% modellbasert. Det som bra med dette at vi kommer tidlig inn og får være med og påvirke løsninger, detaljer I prosjekteringen. Bybanen har veldig fokus på å få en tidlig involvering med alle parter. Og vi har brukt mye tid nå I startfasen på å gå gjennom arbeidsgrunnlaget. Det har gitt oss viktig informasjon, og vi deler vår kunnskap med deg og andre veien.